Jeg har egentlig fem spørsmål i dag. Fire av dem skal du få greie på nå, så slipper du å sitte og tenke på det. Det første spørsmålet er, hvem sier folk at Jesus er? Det andre spørsmålet er, hvem sier dere, altså disiplene, at Jesus er? Det tredje spørsmålet er, hvem sier Jesus at han er? Det fjerde spørsmålet, hvem sier Bibelen at Jesus er? Og det femte spørsmålet, det gjemmer jeg til slutt. Spørsmål nummer én, hvem sier folk at jeg er? Og det er denne berettelsen du finner i Lukas kapittel 9 og fra det 18. verset. Du kjenner helt sikkert den beretningen. Disiplene, de var kommet tilbake fra en alle tiders evangeliseringstur. Jesus hadde sagt til dem, forkynn evangeliet, driv ut demoner, helbred de syke, gå fra hus til hus og forkynn evangeliet. Og det hadde de gjort, alle sammen. Drevet ut onde ånder, helbredet syke, forkynt at Guds rike kommer snart. Så kommer hun begeistret tilbake igjen til Jesus, og så har Jesus dette spørsmålet til dem. Hvem sier folk at jeg er menneskesønnen Jesus? Og så kommer alle disse svarene som du helt sikkert kan fra før. Jo, noen sier døperen Johannes, men han hadde jo blitt henrettet og var død. Noen mente at han var stått opp igjen, og at det var han som gikk omkring og forkynte. Og noen sa at det var profeten Elia. Ja, men han var jo ikke død. Han var jo blitt oppreist til himmelen i glødende ildovner. Så det var ikke han heller. Og noen sa, det må være noen av de gamle profetene. Og så er det at Jesus kommer med dette spørsmålet, hvem sier dere at jeg er? Og da kjenner du liksom Peter på gangen, vet du, han spretter et skritt fram, og så sier han, du er Messias, den levende Guds sønn. Folket på den tiden, de var opptatt av Messias. Kommer han ikke snart? Skal han ikke fri oss fra dette romerriket som hersker over oss med sin harde hånd? Skal han ikke trå frem som konge, Messias, befrieren? Det var det bildet som alle fariseerne, de skriftlærde, de granska opp og ned i de gamle skriftene, og så tegnet de et bilde av Messias som skulle komme. Han skulle være flott. Han skulle trå sine fiender under sine føtter. Han skulle herske fra pol til pol. Og fra Jerusalem skulle lov utgå. Skal si de hadde tegnet et bilde av den kommende Messias. Og så kommer han. Født i en by som nesten ikke er nevnt i det gamle testamentet. Så de måtte si seg imellom, kan det komme noe godt ifra Nazaret? Det står jo ikke hele skriftene våre at en profet skal komme fra Nazaret. Og du, han har bare en tømmermann til far. Det stemte jo ikke med dette bildet de hadde gjort på forhånd av Jesus. Nei, han kom fra Nazaret, og han hadde en tømmermann til far som var vel kjent i å bygge. Og så er det at Peter står frem og så sier disse vidunderlige ordene. Du er Messias, den levende Guds sønn. Ja, Peter, sier Jesus. Du ser hva alle de andre sier. Så hvem er det som har lært deg at jeg er Messias? Jo, det er min far i himmelen. Det er den hellige ånd som har gitt deg klare øyne, Peter, så du kan se
Jeg er Messias, den lovede, han som skulle komme. Når jeg vokste opp som barn, og det begynner å bli noen år siden, og hvis du da hadde gått ut på gata og spurt, hvem er Jesus? Du, de aller fleste, de hadde kommet og sagt, jo da, vi vet så godt hvem Jesus er. Det var han som ble født ved juletider. Det er han som ble korsfestet ved påsketider. Den generasjonen visste ganske mye om Jesus. Og så er jeg redd for at hvis du går ned i byen nå på en travel dag, og så begynner du å spørre, hvem tror dere at Jesus er? Ute i slekta vår så har vi noen, de har barnebarn, som nesten ikke har begynt på skolen engang. Vet du hva de kommer hjem og sier? Nei, du, han Jesus tror jeg ikke på lenger. Jeg tror på Big Bang, ja. Og det er nesten før de har begynt på skolen. Tenk da på disse besteforeldre som har grått for barnebarna sine, som har bært dem fram i bønn. Og når de skal folde hendene og be aftenbønn sammen med dem, så får de høre, nei, bestemor, nei, bestefar, han Jesus tror vi ikke på lenger, han. Vi tror på Big Bang, vi. Hvor har de lært det enn, da? Er Jesus tatt bort ifra barnehaven? Er Jesus tatt bort ifra skoleåret? Er Jesus borte fra universiteter og overalt? Hva skal barna da tro på? Og det er derfor du og jeg er satt i menigheten, for at det er vi som skal få lov til å peke på Jesus. For barnebarna, for oldebarna, for dem vi møter. Han er Messias, den levende Guds sønn. Ganske sikkert vil noen si at ja, Jesus, han var nok et godt menneske. Men på skolen så lærer vi at han, ja, han var vel en religionsstifter. Sånn som Muhammed og Buddha og disse her. Men da er det godt at vi vet hvem Jesus er. Så når vi får spørsmålet, hvem sier vi at Jesus er, så kan vi peke på ham. Du, han er fortsatt barnas beste venn. Han er fortsatt ungdommens frelser. Han er fortsatt alderdommens og troens fullender. Og spørsmål nummer to, det var, hvem sier dere, disipler, at jeg er? Og det er så godt å kunne være enig med Peter når han stiller seg frem der, sammen med resten av disippelflokken. Og så sier han, du er Messias, den levende Guds sønn. Er du enig? Er han den levende Guds sønn for deg? Har den hellige ånd fått lov til å tegne et annet bilde enn disse fariserene og skriftlærde gjorde? Han hadde fått lov til å gjøre Jesus levende for dine øyne. Og apostelen Johannes, han skriver så veldig fint i begynnelsen av evangeliet sitt. Vi så hans herlighet. En herlighet som den enbårne sønn har fra sin far, full av nåde og sannhet. Og det kan du og jeg skrive under på. Du, han viste seg for dem som den han var, Messias, den levende Guds sønn. Og tenk på alt det som disiplene da fikk være med på. Vann ble til vin. En liten nistepakke ble nok mat til flere tusen. Syke ble helbredet der hvor Jesus gikk fram, og til og med døde ble oppreist. De var ikke i tvil, disse disiplene. Du er Messias, den levende Guds sønn. De hadde fått det demonstrert for øynene sine. Og så kommer spørsmålet nummer tre da. Hvem sier Jesus at han er?
Jeg har sunget og hørt så veldig godt her allerede, hvor Jesus har vært midtpunktet. At det er ham vi kan stole på i alle ting. Så hvem sier Jesus at han er? Kan vi bygge på hans ord og hans utsagn? For litt siden så hørte vi om Jesus som kommer til Samaria. Og der setter han seg på brønnkanten, helt til det kommer en kvinne. Og så samtaler de. Og under samtalen så sier denne kvinnen, «Jeg vet at når Messias kommer, da skal han fortelle oss alt det som sant og rett er.» Og husker du svaret som Jesus gir denne kvinnen? Han sier det rett ut. «Jeg er det, jeg som taler med deg.» Han sier det altså rett ut. «Jeg er den Messias som alle har skrevet om, og som alle venter på, og som egentlig alle hjerter lengter etter.» Og han sier noe mer, Jesus. Han sier at han har Gud til sin far, at han er Guds sønn. Og da skjønner du, det er som å sette fyrstikk i kruttønne, når alle de skriftlærde, og alle disse som var så opptatt med skriften, tøddel for tøddel. Nå, Jesus, nå gikk du for langt. Kaller du Gud din far, at du er Guds sønn? Nei, det kan vi ikke godta. Og fra den dagen, står det, begynte de å stå ham etter livet. Tenk han som skulle være Guds svar til alle deres spørsmål. Han som skulle være deres håp i alle deres trengsler. Han avviste de. Nei, nei, nei. Står du frem og sier at du er Guds sønn, at du har Gud til far, så vil vi vende ryggen til deg. Vi vil ikke ta imot disse tankene. Jesus fortsetter han, vet du. Han sier at han er livets brød. Han er livets vann. To helt nødvendige ting i et hvert menneskes liv, og ikke minst det åndelige livet. Jeg er livets brød. Jeg er livets vann. Skal du nå himmelen en gang, så må du ta til deg rikelig av alt som smaker av Guds ord, av alt som tilbys av livets vann. Det er det Jesus sier han er. Det er så mange som kommer frem og sier at de søkte i den religion. De reiste til Østen for å finne meninger med livet. Og så har de det her, alt sammen. Han som sa, jeg er livets brød, jeg er livets vann. Og om du bare kunne spise, om du kunne drikke ut av denne boka, det hadde vært godt for enhver. Men du, Jesus sa noe veldig alvorlig til disse skriftlærde og til disse fariserne. Hvis dere ikke tror at det er meg, så skal dere dø i deres synder. Det var noe ord å få i ansiktet. Men det var sannheten. Og det var disse ord, og det var denne sannheten som skulle frigjøre dem. Sette dem over på livets vei. Men de ville ikke. Hvis dere ikke tror at det er meg, så skal dere dø i deres synder. Men du, Jesus, stopper aldri der. Han setter aldri punktum der. Han setter et stort komma, for det kommer noe mer. Og det er det jeg er så glad for å kunne fortelle her i formiddag. Han sa noe mer. Sannelig, sannelig, sier jeg dere, om noen tar vare på mitt ord, skal han aldri i evighet se døden. Det var et annet budskap det, og det kan du og jeg ta imot. Senere sier Jesus til Martha og Maria, jeg er oppstandelsen og livet. Den som tror på meg, han skal leve om han en dør.
Og det er dette vidunderlige budskapet vi har å fortelle til verden. Og til Thomas så sier han rett ut: «Jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten ved meg. Jeg er veien til Gud. Jeg er sannheten om Gud. Og jeg er livet i Gud.» Der har du Jesus. Der har du Messias. Det er dette bildet Jesus ønsker å fortelle om seg selv. Og han fortsetter i åpenbaringen, så sier han: «Jeg er den første og den siste, og den levende. Jeg var død, men se, jeg er levende i all evighet, og jeg har nøklene til døden og dødsriket.» Jesus har et vidunderlig budskap om seg selv. Og du og jeg, vi er innbudt til å ta imot det. Hvem sier Bibelen at Jesus er? Det var det fjerde spørsmålet. Hvem sier Bibelen at Jesus er? Kan vi åpne denne boka her og få et bilde av Jesus, hans ansikt, hans hender? Kan vi få et bilde av hans virke, hans gjerning, den tiden han gikk her på jord? Ja, vi kan det. Når Jesus sier at han er alfa og omega, begynneren og fullenderen, ja, da må vi vel kunne møte Jesus da på Bibelens første blad. Og det kan vi. I hele skapelsesberetningen så vet vi at Jesus er der. For han sier at før alle ting var til, så var jeg. Og Johannes skriver i sitt evangelium at alt er blitt til ved ham. Og uten ved ham er ingenting blitt til av alt som er blitt til. Så Jesus, han hadde en forhistorie før verdens grunnvoll ble lagt. Alt er blitt til ved ham og av ham. Og du og jeg er det ypperste som er blitt til ved ham og til ham. Husk, du er hans eiendom, og du er dyrt kjøpt. I Salomos ordspråk så kan vi lese det så fint: Herren hadde meg i eie ved begynnelsen av sin vei. Tenk på det. Så tidlig møter vi visdommen. Så tidlig møter vi Jesus. Før sine gjerninger i fordumstid, fra evighet er jeg blitt innsatt, fra begynnelsen før jorden var til. Vi får et bilde av Jesus som kanskje er mye større enn de fleste tenker på. Han var der. Han var der når alt ble til. Paulus, han skriver så fint: «For i ham har han utvalgt oss før verdens grunnvoll ble lagt.» Så du og jeg var faktisk med i ham når han la grunnvollene for denne verden. Så tenkte han på deg, så tenkte han på meg. Før verdens grunnvoll ble lagt, så var du utvalgt. Ikke i deg selv, men i ham. Jesus, Messias. Det er godt å tenke på. Og så sier han så klart i Johannes evangelium: «Faderen og jeg, vi er ett.» Så i det øyeblikk Gud, Faderen, er til, så er Jesus der. Ja, han har blitt kalt Guds ord. Kan du tenke deg en tid hvor Gud, Fader, ikke kunne snakke? Nei, han kunne snakke fra begynnelsen av, og så lenge har Guds ord vært ett med Faderen. Og jeg hadde besøk en gang, husker jeg, to vitner som fortalte meg at Jesus var ikke fra begynnelsen av. Og så sier jeg til dem: men er han ikke Guds visdom? Er det en tid i Gud hvor ikke Gud hadde noe visdom? Nei, så lenge Gud
er full av visdom, så er Jesus der. For han er selve visdommen. Han er Guds visdom som du og jeg har fått på innersiden i hjertet vårt. Og så husker du veldig godt det første ordet i Johannes evangelium. Det var lenge jeg liksom syntes det var litt vanskelig når jeg leste. I begynnelsen var ordet. Og ordet var hos Gud. Og ordet var Gud. Alt er blitt til ved ham. Men så begynte jeg å bytte ut dette ordet med Jesus. Og da syntes jeg det fløt liksom bedre inn i hjertet mitt. I begynnelsen var Jesus. Var ikke det godt? I begynnelsen var Jesus, og Jesus var ordet. Og Jesus var hos Gud. Og Jesus var Gud. Da liksom ble bildet klarere. Jesus, han er Guds bilde. Han er strålegransen ifra Guds vesen. Det er han som åpenbarer Gud for oss i våre hjerter. Du, han var til stede i Edens hage. For han var med på skapelsen. Og han var med på å danne denne haven. Og han var med på å plassere Adam og Eva i denne haven. Men han var også med den gangen han så Eva rakte ut hånden og tok av den forbudte frukt. Ga til Adam sin mann, og de spiste og de åt av det Gud hadde sagt dem ikke skulle. Og Jesus var der når han så hvordan dette slangebittet med full av gift, løgnens gift, syndens gift, ble pumpa inn i de første menneskene. Han så hvordan det ødela Guds forholdet. Han så hvordan mennesket som var skapt til å være Guds representant og vokter der i haven, han så at de ble forvandlet til to redde mennesker, som ble redde når de hørte Guds trinn der i haven. Han så det. Og jeg synes jeg ser ham. Han tar seg for hjertet, for det gjorde så vondt der inne. Og han var der når mennesket, redd, måtte ut av Edens hage. Og han tenkte, nei, jeg kan aldri gi dem opp. Jeg kan aldri gå ifra dem. Jeg kan aldri la dem gå alene der ute. Jeg går med dem, selv om det skal koste meg livet. Jeg synes jeg ser Jesu tankegang. Adam og Eva gikk ikke alene ut gjennom porten. Han var med dem. Jesus var der. Og han har vært der siden, blant menneskene som han elsker. For så høyt elsket Gud verden at han ga sin sønn den eneste, for at hver den som tror på ham ikke skal fortapes, men ha evig liv. Jeg går med dem, synes jeg hører Jesus sier til seg selv. Og han var der når menneskenes synd ble så stor at Gud sa i sitt hjerte, nå er det nok. Synden ble så stor, den fordervet. Den gikk fra hjerte til hjerte, og snart var hele menneskeslekten fordervet av synd. Men du, han var der når Gud sa til Abraham, bygg deg en ark. Abraham, gjør som jeg sier, bygg deg en ark, smør den godt inn med jordbek og tjære. Og han var der når han så styrtregnet kom. Han var der når han så arken letta seg med 8 stykker som hadde funnet nåde fra Gud. Han var der. Han var der når de gikk ut av arken, når Gud satte alle sine farver på himmelen, regnbuen.
Og når du og jeg ser den, så skal vi vite aldri mer skal Gud la verden gå under ved vann. Han var der. Men han ble forferdet når han så det første de gjorde. Det var å komme sammen og bygge et tårn. Vi skal unngå Guds vrede. Vi skal bygge oss et tårn som når like opp til himmelen. Han var der. Og så spredte han dem i sin store kjærlighet. For Gud så at nå kunne alt bli mulig for dem når de var enige om alt. Men han var der. Så spredte han dem ut rundt på hele kloden vår. For at de skulle søke og finne ham. Han var der. Det er disse bildene Bibelen viser oss. Og han var der i Egypt. Når Israels barn ropte til Gud som frelse. Når slavepisken tok ryggen deres. Når de ikke fikk lov til å tenke en tanke selv. Bare måtte gjøre slik som slavefogdene var der. Du, han var der. Han så dem. Han så dem når Josef. Han så dem når Josef hadde sin plan for å føre dem ut. Han lot Moses bli født. Han som hadde redningsplanen fra Gud klar. Og han var hos dem. Han var hos dem. Og kan du tenke deg at denne Josef sitter der forrådt, glemt, uskyldig dømt, nede i det underste fangehullet. Da trodde nok Josef, nå er det forbi. Nå har alle glemt meg. Men du, Jesus var der. Og plutselig et ord ifra ham. Så kan Josef ta skjegget, kle seg i nye frihetens klær. Så kan han komme frem for fara og fortelle ham hva han skal gjøre for at Gud skal frelse folket. For at de ikke skal gå under i hungersnød og sult. Du, Jesus var der. Og så var han der den dagen som de fikk beskjed. Nå skal dere slakte et lam. Nå skal dere stryke blodet på dørstolpene, på dørbjelken. Og så var han der når Israels stammer gikk ut ifra Egypt. Frelst ved lammets blod, ført ut av en ildstøtte, ført ut av en skystøtte. Han var der. Bibelen forteller at han var der. Han hadde ikke glemt Adam og Evas syndige slekt. Nei du, han gikk med dem. Han var der. Han var på fjellet når de kom dit. Og så utvalgte han dette folket. Dere skal være mitt folk. Dere skal hete Israel. Og dermed dere jeg skal inngå pakt. Både om land og den kommende frelseren. Du, han var der. Han var i ørkenen når de gikk omkring. Klærne ble ikke slitt. Skoene holdt. Mannen hørte ikke opp. Han var der. Guds representant, din og min frelser, han var der. Og det er dette bildet jeg ønsker å fortelle, det som Bibelen tegner opp for oss. Det er dette bildet jeg ønsker å male for øynene våre i dag. Han er der. Han var der, og han er der. Og han var der da Dødehavet måtte klyves i to, og et helt folk går tørrskodd over. Utrolig, men sant. Fordi han var der. Vidunderlige Jesus, han var der. Og han var der når Jordans vann prøvde å stoppe dem for å komme inn i det lovede landet. Og så lar dem paktens ark gå ut i Jordans vann.
Og så demmer det seg opp på begge sider. Og du, han var der. Det var ingenting som kunne stoppe Guds plan for dette folket. Han var der. Han er der. Den dagen du og jeg gikk dåpens vei, og vannet måtte gi slipp på oss, vi ble reist opp til et nytt liv. Han var der. Og han er der fortsatt. Er du ikke her? Er du her i formiddag som ikke er døpt? Du har noe godt i vente. Du kan gå dåpens vei. Han var der når David kjempet med bjørn og løve. Ingen skulle trodd det var mulig. En ung gjetergutt lar seg ikke skremme av bjørn, løven. Hvorfor? Fårene lå ham på hjertet. Og Gud var der. Jesus var der. Og Jesus var der den dagen som David kjempet imot Goliat. Hvor ingenting liksom sto til hverandre. Høyreist var denne Goliat. Og bevepnet til fingerspissene. Og så lille David med røde kinner. Og noen steiner og slynge. Skulle det ikke være rått parti? Det skulle vært det. Men han var der. Messias. Jesus. Det var han som avgjorde kampen. Fordi han var der. Og vi kan få holde på. Gå igjennom det bildet som Bibelen tegner av Jesus. Han var der. Og han er der. Og han var der da det første tempelet ble bygd. Han hadde vist David tegningene, sånn skal det være. Og den dagen som tempelet ble innviet, så står det at Guds herlighet fylte hele tempelet, så prestene ikke kunne gjøre tjeneste. Tror du han var der? Ja, visst var han der. Det var jo dette tempelet som skulle være et forbilde for den evige Guds stad, hvor Gud selv skal være tempelet. Jo, du skjønner, få med deg det bildet som Bibelen tegner av Messias, av Jesus. Han var der, og han er der. Og han var der den dagen Daniel ble kastet i løvehulen. Daniel hadde fått en visshet i sitt indre. Jeg vet hvem som er Gud. Jeg vet hvem som har all makt i himmel og på jord. Og det er nok ikke Nebukadnesar. Du er bare innsatt midlertidig, du. Så jeg bøyer meg ikke for noe av det du finner på. Han var der når Daniel havna nede blant løvene. Og så kunne Daniel si, Gud frelste meg. Han var der da disse tre brødrene, Sadrak, Mesak, Abednego, ville ikke bøye kne for noen andre enn Israels Gud, for den levende Gud. Og så havna de i en ildovn, varmere enn noen gang. Men du, den største av dem alle, Nebukadnesar, hva måtte han si? Jo, jeg ser det gå fire stykker der inne i ovnen. Og den fjerde, han ligner en gudesønn. En menneskesønn. Ingen hadde sett han gått inn. Og ingen hadde sett at han hadde gått ut. Men han var der. Sammen med dem. Og ilden kunne ikke røre ved noe, hverken klær eller noen ting. Ja, det lukta ikke engang brent av dem, sier Bibelen. Hvorfor? Han var der. Han var hos dem. Og sånn kan du fortsette. Bibelen tegner et vidunderlig bilde. Hvem sier Bibelen at Jesus er? Og så var han der når profeten Jesaja står foran Guds åsyn. Og så må han utbryte.
Jeg bor iblant et folk med urene lepper. Men det var en til der som kom og rørte ved hans lepper. Gud var der. For han ville salve Jesaja til å bli den profeten i Det gamle testamentet som tegnet det flotteste bildet du kan tenke deg av Jesus. Når Jesaja sitter der og skriver, så er det som Jesus fører pennen hans. Men han ble såret for våre misgjerninger. Han ble knust for våre misgjerninger. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred. Og ved hans sår har vi fått legedom. Jo, han var der, skjønner du. Det var han som kunne tegne det mest vidunderlige bildet av han som skulle komme. Og da tidens fylde kom at Gud skulle ta et oppgjør med denne verdens synd, med maktene og myndigheten i himmelrommet, ja, med djevelen selv, den gamle slangen. Hvem kunne greie det? Jo, det var han. Det var bare én som kunne stå fram, og det var Jesus. Det var bare én som kunne gi sitt liv for fårene, den gode hyrden. Og da korset ble reist der på Golgata-høyden, så står det så fint. Det var våre synder han bar med seg. Han tok straffen for deg og meg i vårt sted. Og det var han som ropte ut, det er fullbrakt. Jo da, han var der. Og han ble din og min frelser for tid og for evighet. Det var bare han som kunne det. Og det er på denne frelsesgrunnvoll at vi kan bygge resten av vårt liv. Det er Jesus som er byggmester for staden med de faste grunnvoller. Den som til og med Abraham så og hilste velkommen. Så det var godt at han var født, holdt jeg på å si, med en tømmermann som far. Enda det ikke var hans rette far, så fikk han i hvert fall tømmermannens opplæring. Det var han. Og så er det han som skal bli stadens lys. For den trenger ikke lys av lampe eller sol, står det, om månen. For det er lammet selv som skal være den nye stadens lys. Jo da, han er der. Han er alfa og omega. Han er den første og den siste. Han er begynnelsen og enden. Salige er de som tvetter sine kjortler, sier Bibelen. Så de må få rett til livets tre og til å gå gjennom portene inn i staden. På grunn av han, hans frelsesverk. Og hvis du lurer på det femte spørsmålet som jeg sa, så skal du få det nå. Hvem sier du at Jesus er? Var jeg nærgående nå, syns du? Det er nemlig det viktigste spørsmålet i hele universet. Hvem sier du at Jesus er? Du har helt sikkert fått mange spørsmål i ditt liv. Du har helt sikkert tatt mange avgjørelser. Ting som kan ha vært vanskelige. Ting som du har måttet svare på. Men dette er det viktigste spørsmålet du må gi svar på. Hvem sier du at Jesus er? For svaret, det betyr nemlig hvor du skal tilbringe evigheten. Du vet, dette livet her, det er som å gå inn i et forværelse. Om du skal til legen eller tannlegen, så
slipper du ikke rett inn. Du kommer inn på et venteværelse, og der er du til du blir ropt opp. Sånn er dette livet. Og da er det veldig viktig at du har gått inn på det riktige venteværelset, hvor han en dag skal rope deg hjem. Derfor er dette spørsmålet så viktig for deg. Hvem sier du at Jesus er? Hvor skal du tilbringe evigheten? I dag så innbyr han deg til en evighet i hans nærvær. Innenfor portene, innenfor murene, i staden med de faste grunnvoller. Uansett hvem du spør, så om de vil til himmelen, så sier de fleste ja. Og det er jo enda godt da. Men du, hva vil du gjøre med Jesus? For det er han som er porten. Det er han som er døren inn til det evige livet. Og apostelen Peter, han sier det så klart. Det er ikke frelse i noen annen. For det finnes ikke noe annet navn under himmelen gitt blant mennesker som vi kan bli frelst ved. Nei, det er det ene navnet, Jesus. Derfor så kan vi stå frem i dag og si, kom, for alt er ferdig. Det er gjort det som skal gjøres. Og du vet, det er så mange, mange som sier, nei, jeg er ikke verdt det. Jeg er så syndig. Åh, jeg kan liksom ikke folde hendene mine og løfte blikket oppad. Jeg har så mye synd med meg. Men du, det er det beste ordet Jesus hører. For da kan han frelse. Og det kommer så mange som sier at jeg behøver ingen Gud. Jeg behøver ingen frelse. Jeg har gjort så godt jeg kan. Så det er jo klart at perleportene står åpne for meg. Men du, han som slo øynene ned og sa, Gud, vær meg synder nådig. Det var han som gikk rettferdiggjort bort. Hvorfor? Han stolet ikke på det han kunne få til. Alt han hadde gjort i livet, det nådde ikke opp. Men det Jesus har gjort, han er fortsatt hjørnestenen. Du kan fortsatt bygge på ham. Du kan fortsatt gjøre som denne boka sier, og la hans ord være din rettesnor. Du skjønner, den som sier at jeg har ingen synd, den kaller Gud for dåre. Men den som bekjenner sin synd, da er Gud rettferdig, og Jesus, hans sønns blod, renser ifra all synd. Da gjentar jeg det siste spørsmålet. Hvem sier du at Jesus er?